Velkommen til forelesning igjen. Da har vi hatt en god pause med forelesninger mens dere har jobbet med prosjektet, og forhåpentligvis har det gjort at dere har fått repetert ganske mye av det vi har vært gjennom i pensum. Nå er det ikke så mange forelesningene igjen. Det er denne uka, og så er det mandag i neste uke. Onsdag i neste uke så starter selvstudieperioden, altså onsdag 25. Så da har jeg ikke tenkt å ha forelesning, men derimot har jeg tenkt at vi kan avtale en tid før eksamen, der vi kan ha en siste gjennomgang og litt spørsmål og svar og sånt. Men det tror jeg vi tar i neste uke, altså det å bestemme tid for når det passer. Dere kan jo tenke litt fram på det fram til mandag, så gjør vi en avtale da om når vi skal ta den siste spørsmål- og svartimen. Det som skal skje nå i slutten av faget er at jeg skal fortsette med kapittel 8, som handlet om arbeid fra varme. Jeg begynte litt på det før prosjektet med Carnot-virkningsgrad og sånt. Og så skal jeg gå gjennom et ganske stort beregningseksempel, et beregningseksempel av et gasskraftverk, der vi bruker ganske mange av de forskjellige elementene vi har lært om tidligere i faget, så det beregningseksempelet vil fungere som en bra repetisjon på mange av elementene. Før jeg tar selve pensum i dag, så vil jeg gjerne at dere går inn på It's Learning-siden i løpet av et par dager, og hjelper meg ved å svare på fagevalueringsspørsmålene. Det er litt viktig for meg at jeg får tilbakemeldinger på hva som er dårlig og hva som er bra i faget her, så jeg kan oppdatere det år for år. Så gjør meg den tjenesten å gå inn og svare på den emneevalueringen. Sist forelesningstime så startet jeg med kapittel 8, og da var det altså kraft fra varme, eller arbeid fra varme er jo bedre og mer korrekt uttrykt, som var tema. Og da utledet vi teoretisk det som heter Carnot-faktoren, eller Carnot-virkningsgraden, for en ideell maskin som omsetter varme til kraft. En sånn maskin er for eksempel en dampmaskin, men det kan like godt være en gassturbin eller en dampturbin, sånn som finnes i moderne kraftverk. Og den Carnot-virkningsgraden, den så ut sånn som dette. Det arbeidet man får ut, W, det er delt på den varme strømmen som går inn til maskinen, altså varmestrømmen fra den varme kilden, for eksempel damp, da, en dampmaskin. Den kan maksimalt være lik 1 minus forholdet mellom temperaturen til det kalde reservoaret, typisk kjølevannet for eksempel, delt på temperaturen til det varme reservoaret. Og da ser vi det at vi kan få ut mer varme jo større forskjell det er mellom temperaturen på det kalde og det varme reservoaret. Så kaldt kjølevann eller høy temperatur på inngående varme, det er bra for å kunne ta ut mye arbeid fra en sånn prosess. Det samme type resonemang og samme type resultat, men ikke helt identisk, det kan vi få for varmepumper og kjølemaskiner, for eksempel kjøleskap. Det vi da gjør er å tilføre arbeid, W. Vi bruker en pumpe, for eksempel, i en kjølemaskin eller en varmepumpe. Og så ønsker vi å, i tilfelle et kjøleskap, å ta ut en kald varmestrøm. Vi ønsker å fjerne varme fra kjøleskapet, ikke sant? Så forholdet mellom det arbeidet vi legger inn og den mengde varme vi klarer å ta ut fra kjøleskapet, det er også gitt av de to temperaturene, den kalde temperaturen inni kjøleskapet og den varme temperaturen utenfor, minus 1. Så dere ser, de er ikke identiske. Her er det TC delt på TH minus 1. Men det kommer av samme type utledning. Litt vanligere enn at man bruker denne for kjøleskap og varmepumper, er at man bruker den inverse størrelsen,
som kalles coefficient of performance, COP. Da ser dere at da ser vi på størrelsen på den kalde strømmen vi kan ta ut, delt på den elektriske arbeidsmengden som vi kjører inn i kjøleskapet. Så det her blir da typisk et tall som er større enn 1. Man klarer å ta ut mer kald varmestrøm fra kjøleskapet enn det vi må legge elektrisk energi inn. Og det uttrykket som står her, det er bare det inverse av det uttrykket der. Så da blir det, hvis vi stokker litt om på det, kalde temperaturen delt på differansen mellom den varme og den kalde temperaturen. Og da ser dere at hvis det er nesten samme temperatur inne i kjøleskapet som utenfor, så blir den nevneren her veldig liten. Og vi får en veldig høy coefficient of performance. Da vil si at vi må legge inn bare bittelite rann elektrisk arbeid for å få til kjølingen, for at kjølingen går over en lav temperaturdifferans. Skal vi derimot ha stor temperaturdifferans, så må vi legge inn mer. Det var for kjøleskap. For varmepumpe er det nesten likt. Bare at da er vi ikke så interessert i den kalde strømmen, da er vi interessert i den varme strømmen som vi klarer å få inn i huset vårt, for eksempel. Så da er det QH, altså den varme strømmen som vi pumper inn, delt på det elektriske arbeidet vi bruker i varmepumpen. Og det eneste som da blir forskjellig er at vi får den TH over streken her i stedet for TC, altså delt på differansen 1. Og dere kjenner sikkert til det fra varmepumper at de har høyest virkningsgrad, høyest coefficient of performance, hvis det ikke er så veldig kaldt ute. Funker best om høsten og våren. Er det 30 minus ute, så får vi bare så vidt litt mer varme inn i huset enn det vi bruker elektrisk arbeid, men er det 10 varmegrader ute og 23 varmegrader inne, da virker det ganske bra. Da kan vi få 3-4-5 ganger så mye arbeid inn i huset som det vi bruker elektrisk kraft. Så utledningen av disse her, det var det vi konsentrerte oss om forrige time. Dere som ikke var her kan jo ta en titt på nettet eller lese i boka. Det vi går videre med da, det er først å vise et par eksempler på bruken av den Carnot-virkningsgraden. Og så skal vi etter hvert se på et eksempel der vi regner på et kjøleskap. Altså ikke ved hjelp av bare Carnot-virkningsgrad, men at vi ser på hver enkelt delprosess av det som skjer for å få et kjøleskap til å virke. Det vil også si kompresjon, fordampning, avlasting av trykk og kondensasjon, som er de deloperasjonene du kan si inngår for å få et kjøleskap eller en varmepumpe til å funke. Men først litt eksempler basert på dette. Skal vi se. Prosjektor. Første eksempelet til øving 81. Det er en oppfinnelse. Og oppfinnelsen, den er sånn at det er en oppfinner som kommer på et patentkontor, og han sier at han har oppfunnet en maskin som kan ta varme ved 200 grader Celsius altså 473 Kelvin, og så vil denne maskinen her produsere arbeid, og den har en virkningsgrad på 50%, sier han. Arbeid, WS, og virkningsgraden
påstår han, på maskinen er 50%. Nå er vi patentingeniør, og vi skal vurdere, går dere her an? Går det an å lage en maskin som kan gjøre dere her? Hvis vi skisserer opp det han påstår, så er det altså TH lik 200 grader Celsius. Så går det en varm strøm, QH, til maskinen hans. Her har vi maskinen. Så skal det gå ut, skal han kunne ta ut et arbeid, WS, som er lik 0,5 ganget med QH. Og så går det en varmestrøm QC ned til et kaldt reservoir, der temperaturen er TC. Hvordan kan vi gå fram for å sjekke om dette her er rimelig? Hva tror dere? Noen forslag? Ja. Ja, for realistiske temperaturer, og vi har en ukjent temperatur, sant? TC er den eneste ukjente temperaturen her egentlig. Så hvis vi ser på Carnot-virkningsgraden, som du sier, N Carnot, så er den den er altså lik W delt på QH er lik 1 minus TC delt på TH. Sånn. Og han påstår jo at den her er 0,5. Så da kan vi jo regne ut hva skal den kalde temperaturen være for at det her skal kunne funke. For den varme temperaturen kjenner vi jo. Så da gjør vi det, og da ser vi at her står det, hvis jeg legger til TC pluss TH på begge sider og trekker fra en halv på hver side, så står det TC delt på TH er lik 0,5, ikke sant? Så TC er lik 0,5 ganget med TH, og TH den var 473 kelvin, altså 235-36,5. Vi trenger altså et kaldt reservoir som har en temperatur på 236,5 kelvin, eller kaldere. Ok, hva er det? Det er det samme som minus 36,5 grad Celsius. Det virker jo ikke så veldig sannsynlig. Altså, da må denne maskinen permanent stå i Sibir, og det må være vinter hele året. Da kanskje det går. Så nei, det var tull og rør. Den maskinen der, den kan ikke være så bra. Man kan ikke få den høye virkningsgraden. Selv i et ideelt tilfelle så har vi jo virkelighetens verden med friksjon og alle sine problemer som vil redusere virkningsgraden ytterligere selvfølgelig. Og svaret her er nei. Går ikke. Hvis han skulle fått ut 50% virkningsgrad, hva måtte i praksis ha skult til da, tror dere? Kunne han ha gjort det annerledes? Kan alltid gjøre det annerledes. Få tak i et eller annet som gjør at han har høyere inntemperatur, kanskje. Da går han å få ut 50% hvis han har tilgjengelig høyere
varm temperatur. Og det forteller også hvorfor når man har et kraftverk er det viktig at forbrenningsprosessen går ved høye temperaturer. Jo, for da kan vi ta ut bedre virkningsgrad av kraftverket. Begrensningen er hva materialene våre tåler. Og eventuell danning av uønskede forbindelser. Brenner man gass med luft, så kan vi få dannet nitrogenoksider, for eksempel. Hvis vi brenner ved for høy temperatur, det kan være et problem. Et annet problem er at ved alt for høye temperaturer så får vi materialtekniske problemer i turbinen. For at det man lager turbinen av, stållegeringene går i stykker. Et annet eksempel. Det er kraftverk. Vi skal bygge et kraftverk, og vi skal se hvordan det ville funke hvis man enten hadde kraftverket i Norge eller på Trinidad. Og hvis vi bygger det i Norge, så antar vi at vi kan skaffe oss en kjølevannstemperatur, TC, på 5 grader Celsius, forutsatt at vi bruker sjøvann fra dypt ute i havet. Og Trinidad, der er det jo godt og varmt, så der antar jeg at vi kan ha en kjølevannstemperatur på 25 grader Celsius. Kraftverket det har en damptemperatur på 400 grader i begge tilfeller. Og da er da spørsmålet, har dette noen praktisk betydning? Vil det slå ut noe merkbart i virkningsgraden til kraftverkene? Da er det Carnot-virkningsgraden jeg snakker om. Ja, Norge. Da var også Carnot-virkningsgraden, det var lik det arbeidet vi får ut, delt på QH. Reversibelt arbeid. Og den er lik 1 minus TC på TH er lik 1 minus 278, 5 grader Celsius, delt på 673, 400 grader Celsius. Og det er lik 0,587. Ok. Trinidad. Og der var det 25 grader, 298, delt på 673, er lik 0,557. Ok, var dette noe forskjellig å snakke om? 0,587 og 0,557, hvis vi ser på den prosentvise forskjellen mellom de to, altså den minus den delt på den, sant? Prosentvis forskjell, så er det ca. 5%.
Man hadde altså fått ut 5% mer elektrisk kraft hvis vi hadde hatt det kalde kjølevannet i forhold til det varme kjølevannet. Nå er det jo ikke fullt så galt på ordentlig. Hvis dere har lagt merke til kraftverk sørover i verden, for eksempel atomkraftverk, så ser dere alltid disse enorme kjøletårnene. Ser det som sånne der store, enorme tanker, og så ryker det litt opp av dem. Det er det folk tror er et atomkraftverk, det er egentlig kjøletårnene. Og det de gjør, det er å lage kaldt vann. Da har vi da pumper vi luft opp i motstrøm med vannet, og luften får en del av vannet til å fordampe, og den fordampningsvarmen den kjøler ned vannet, slik at vi får tilgjengelig kaldere kjølevann enn 25 grader, for eksempel. Men det krever jo litt energi å drive disse kjøletårnene også, og det er en investeringskostnad, så det å ha kaldt kjølevann tilgjengelig, det er en fordel i et kraftverk. Da skal vi begynne å se på dagens hovedoppgave, og det er et beregningseksempel på et kjøleskap. Og kjøleskapet mitt, det har ammoniak som kjølemedium. Kjølemedium, det er altså den væsken og gassen som sirkler rundt inni det lukka sykkelen i kjøleskapet. Og et kjøleskap, hvis vi tegner det litt prinsipielt, det består jo av en boks. Inne i boksen så har vi ting som skal være kalde. I min kjøleskap har jeg en øl der. Og så har vi det som da gjør at den ølen blir kald. Det er det viktige her. Så vi kan få tegnet det litt prinsipielt. Skal vi se. På innsiden så sitter det en varmevekslingsenhet. Det er det som er baksiden av kjøleskapet. Den suger varme fra resten av kjøleskapet og til seg. Den væsken derfra, gassen fra den kjøle som kommer ut fra den, den går gjennom en kompressor som jeg tegner her. Det er altså en kompressor. Den kompressoren øker trykket. Og så går væsken gjennom en varmeveksler på utsiden også. Her avgir den varme til omgivelsene. Og da kjøles jo væsken ned selvfølgelig. Og så går den gjennom en ventil her nede, som avlaster trykket til hit igjen. Så det som da skjer med væsken er at når vi kjører den gjennom kompressoren, øker vi trykket, og temperaturen vil også øke. Så avgir den varme, her er væsken varm på baksiden. Væsken kjøles ned, og da går den fra gass til væskefase. Sånn at her er den væske. Så går den væsken gjennom en ventil. Vi reduserer trykket. Da vil væsken her fordampe når det er lavere trykk.
Det skjer ved en lav temperatur, og da tar den opp varme. Tar opp varme, fordamper, sånn at her er den gass. Det er hovedtrekkene i et kjøleskap, så vi har kompressor, varmeveksling, ventil, varmeveksling. Og på den måten så får vi da gjort det elegante trikset at vi overtaler varmen til å gå motsatt vei. Varmen går fra det kalde området her ut mot det varme området her. Altså vi bruker energi for å tvinge varmestrømmen motsatt vei av den naturlige. Og grunnen til at vi hele tiden må pumpe varme ut er at det finnes jo ikke noe som er perfekt isolert, sånn at det siver jo hele tiden varme inn i kjøleskapet fra omgivelsene. Dels når vi åpner døra selvfølgelig og setter inn noe som er varmt, men også fordi at det er ikke perfekt isolerte vegger i et kjøleskap. Så prosessen, hvis vi får på litt detaljer her, er altså at vi har ammoniak. Ved 3 bars trykk. Og ved 3 bar så vil ammoniakken koke ved minus 10 grader Celsius. Det er altså det som skjer inne i kjøleskapet, inne i kjøleribba her. Der koker, fordamper ammoniakken ved 3 bars trykk. Så komprimeres ammoniakken til 16 bar. Det skjer her i kompressoren. Det er altså gassen som komprimeres, og da vil gassen bli varmere. Hvorfor blir den varmere når vi komprimerer den? Her burde dere ferske når dere driver med prosjektet. Ja. Det er riktig. Du kan se det fra gassloven, men du kan også tenke på det i form av energibalansen her. I en kompressor så tilfører vi et arbeid W. Det arbeidet fører til at entalpien i gassen øker. Og den eneste måten entalpien i gassen kan øke på er at temperaturen går opp. Sånn at entalpien i gassen før kompresjon pluss det arbeidet vi legger inn, det er like entalpien etter kompresjonen. Så dermed så er temperaturen nødt til å gå opp. Yes. Så T øker. Skriver jeg i parentes her. Sånn at ut ifra kompressoren til baksiden av kjøleskapet, der kommer det en ganske varm gass. Grunnen til at det er varmt på baksiden av kjøleskapet, det er at den varmen den avgis nå til omgivelsene, ikke sant? Så neste steg er at gassen avgir varme. Ved 16 bar. Og kondenserer. Og det vil si det at den avgir ikke bare den varmen som skal til å kjøle den ned, den avgir også kondensasjonsvarme til omgivelsene. Ikke sant? For hvis vi skal kjøle ned en gass,
og kondensere den til en væske, så må det avgis en kondensasjonsvarme i tillegg til det som skyldes temperaturendringen. Så det skjer her. Så avlaster vi trykket. Til 3 bar. Og det gjør at væsken fordamper. Det skjer altså her på innsiden, og den fordampningsvarmen som trengs, den tar vi fra omgivelsene inne i kjøleskapet. Og da ser dere også at da er sykkelen sluttet, det vil si, nå har jeg vel egentlig skrevet det punktet her 2 ganger, men ammoniak ved 3 bar koker er i og for seg det samme som her, væsken fordamper, altså koker ved minus 10 grader. For å kunne regne på det systemet her, så skal vi bruke et trykk-entalpi-diagram for ammoniak. Det har vi jo sett litt tidligere på i faget her med de trykk-entalpi-diagrammene, så jeg skal ta opp det som gjelder for ammoniak, men før jeg gjør det så skal jeg skrive opp resten av oppgaven. Vi skal anta at den varmen som vi skal fjerne, den er på 1000 watt. Det er altså Q lik 1000 watt. Grunnen til at vi da tar ut 1000 watt er at det kontinuerlig lekker 1000 watt varme inn i dette kjøleskapet. Og så har kompressoren en virkningsgrad på 70%. Så det vi skal gjøre nå for å kunne regne ut hva er i sluttenden coefficient of performance for dette kjøleskapet, det er også å finne ut entalpiendringene som skjer i hvert prosesstrinn ifra det trykk-entalpi-diagrammet. Det vi da kommer til å trenge, det er et uttrykk for det arbeidet som kompressoren utfører. Så den kommer vi til å trenge, og så kommer vi til å trenge QC, altså den varmen som fjernes ifra kjøleskapet. Fordi det vi altså ønsker å finne, den coefficient of performance, den er lik
QC delt på W. Varmen vi tar ut, delt på den energien som vi bruker her borte i kompressoren. Så den varmen der, QC, og den som vi skal finne ifra trykkentalpidiagrammet. Skal jeg bla opp hvordan dette ser ut. Ja, først her ser dere et sånt kjøletårn som jeg nevnte, og det her er et kjøletårn. Produserer kaldt vann ved at vann regner nedover inni der, og så går det en motstrøm av luft oppover. Luften fordamper en del av vannet, det er det vi ser som røyk over kjøletårnet, for der kondenserer det igjen når det kommer ut i kald luft. Og så produserer det kjøligere vann som brukes til kjøling. Nok om det. Her ser dere en bedre skisse enn min på hvordan dette kjøleskap eller varmepumpe funker. Kompressor komprimerer gassen. Når gassen komprimeres, så kondenserer den, avgir varme som går ut til omgivelsene. Så går den over en ventil her, vi reduserer trykket. Da vil væsken fordampe og tar opp varmen herfra. Her er det jo skissert som en varmepumpe, altså at dette her er utendørs. Vi tar varme fra den kalde siden og pumper inn i huset vårt. Og her er det også antydet energimengdene, at ca. 3/4 av varmen som går inn i huset, 4/4 varmer her, 3/4 kommer utenfra, 1/4 ca. Kommer fra elektrisk kraft der. Så i forhold til en panel om, så får vi 3 deler ekstra varme vi kjører inn i huset. Bruker vi 1000 watt elektrisk kraft, så får vi 4000 watt varme inn, fordi vi tar 3000 watt fra omgivelsene rundt huset. Men hva hit egentlig skulle? Trykk entalpidiagram. Da husker dere vi plotter entalpi på første aksen. Her gitt som kilojoule per kilo, altså kilos basis. Og så trykk på andre aksen. Og så har vi en sånn kurve i diagrammet som angir grenselinja mellom gass og blanding av gass og væske. Her borte har vi gass. Her inne har vi blanding av gass og væske. Over her så har vi bare væske. Der oppe er det kritiske punktet. Hvis vi da ser på prosessen vår, her har vi 3 bar og minus 10 grader gass, men akkurat på kokepunktet, eller kondensasjonspunktet, så komprimerer vi. Når vi komprimerer adiabatisk, følger vi en linje med konstant entropi. Hvis det hadde vært en ideell kompresjon, hadde vi kommet dit, men så har den en viss virkningsgrad, den der kompressoren, så vi legger inn litt, det er litt ekstra arbeid som går over til varme, og det bringer oss opp i entalpi, bort dit, det er altså det reelle nye punktet etter kompresjon. Da har vi en høy entalpi, vi har en gass ved høy temperatur, så kjøler vi ned den gassen, kjøler ned på utsiden av skapet. Her begynner det å kondensere, her har vi først redusert temperaturen, så har vi redusert den så mye at vi ved konstant temperatur kondenserer mer og mer av gassen, til dess at vi har bare væske her. Og så kjøler vi ned enda litt, underkjøler væsken litt, så den blir litt kaldere enn fordampningspunktet. Og så går vi gjennom ventilen. Så vi reduserer trykket fra 16 bar til 3 bar. Det skjer isentalpisk, altså ved konstant entalpi. Så vi går loddrett ned i diagrammet. Det er samme entalpi før og etter at vi har gått gjennom ventilen. Men vi går ned i trykk. Det som skjer når vi går ned i trykk, er at da kommer vi inn i tofaseområdet her, og ved det lave trykket inne i kjøleskapet, så vil temperaturen i
i den væsken som jeg nå har, være så lav at den begynner å fordampe. Når den fordamper, så tar den opp varme fra innsiden av kjøleskapet, og fordamper og fordamper og fordamper, helt til vi kommer bort hit til startpunktet igjen, til vi har bare gass. Det er altså den syklusen vi skal se på. Og for å kunne gjøre det, så må vi da ha et reelt diagram, og det ser ut sånn som det her. Stadig entalpi på første aksen, kilojoule per kilogram, trykk i megapascal på andre aksen, 0,1 megapascal er 1 bar, 1 megapascal er 10 bar. Og så skal vi lese av de punktene som tilsvarer disse punktene her i det reelle diagrammet. Skjønner dere, herre? Er det noen som kan svare meg på hvor i diagrammet jeg finner mengde arbeid som kompressoren utfører? En til to, ja. En til to er riktig. Differansen i entalpi fra tilstand 2 til tilstand 1, det er mengde. Så den entalpien jeg leser av ned der, minus den jeg leser av ned der, det er lik arbeidet som kompressoren har utført. Det er riktig. Det er den ene av de to tingene jeg skulle ha tak i. Hvor finner jeg den varmemengden som blir tatt opp fra innsiden av kjøleskapet? Fire til en, ja. Helt riktig. Differansen derfra til ditt, det er den varmemengden som kjølemediet suger opp fra innsiden av kjøleskapet. Og da ser vi jo hvor vi har denne coefficient of performance også. Det er altså den avstanden delt på den avstanden. Da ser dere at den er vel 3 eller noe sånt, kanskje. Ja, kan ikke se det fra det diagrammet der, for det er et tullediagram, men herfra ser vi det. Altså den avstanden delt på den avstanden. 3 til 4 blir det kanskje da. Vi skal se neste time. Da tar vi en pause der.